Ja, nå er det ikke lenge igjen til vi i GoAE skal arrangere en trackday på Våler 6.6. Vi har fått veldig god hjelp til å kunne få gjennomført det her. Og det er av Øyvind. Dette er han god på, det å arrangere, det kan han. Så kan du få presentere deg litt, Øyvind. Ja, jeg skal dra hele regla med 32 år og barn og Nei, jeg er generelt veldig veldig interessert i bil. Og veldig interessert i å sørge for at andre også får kjøre og ha det gøy. Det å komme på bane og lære seg å mestre bil, uavhengig om du er nybegynner eller om du er godt erfaren. Så prøv å legge til rette da for alle, egentlig. Og jeg tror det er litt av den essensen vi er ute etter den gangen her. Det er jo å kunne arrangere noe som alle skal føle at de kan være med på, da. De med lang erfaring på bane er jo de som kommer med helt uten erfaring. Og derfor så har jo vi sammen tenkt at vi kan skreddersy litt ekstra for de som ikke har vært på bane før, sånn at de skal føle seg trygge nok til å gjøre det her for første gang. Og hva er det vi har tenkt da? Vi kjører i veien et eget føremøte for de som føler seg altså ikke trygge nok til å kjøre på bane. Vi kommer til å tilby egne instruktører, om det er interessant, enten om du sitter på eller om du vil ha med deg instruktør. Og det viktigste er egentlig å tenke at selv de beste har starta et sted. Og det er nå muligheten for deg som sitter der hjemme og tenker at bane hadde vært litt kult, men vi tør ikke. Da er treffet til GoAE helt midt i blinken. Ja, nå har vi vært inne på dette her med at vi ønsker jo veldig å tilrettelegge for at de uten erfaring skal føle seg trygge nok til å komme på banedagen vår. Vi har jo også snakka litt på, og vi kommer nok til å gjøre det, at vi setter av ekstra kjøretid i, la oss si, 20 minutter. For de som trenger litt ekstra tid til å bli varm i trøya og kjenne på trygghet på banen. Før alle andre slipper utpå, da. Ja, og vi kommer til å ha en open pit. Det vil jo si at da kjører man egentlig så mye man både bil og man selv orker. Så fremt det er plass på banen, da. Ja, da er det viktig å kjenne begrensninger på seg sjøl og bil. Veldig ofte fort å kjøre for mange runder. Ja. Blir både varm med bremser og varm i toppen. Ja. Men open pit er veldig hyggelig sånn, for da kjører du det du føler for. Og så kjører du av bana, og så kan du gå en liten runde og prate litt, da. Nå har vi vært innom mange detaljer, men det er sikkert mange der hjemme som sitter og tenker på, men kan jeg stille med min bil? Men hva slags type bil kan man stille med på trackday? Du kan stille med en Passat, en BMW, Ford. Altså, så lenge det er norske skilt på bilen og han er i henhold til veitrafikkloven, så kan du stille med bilen din. Det vil da si at biler som er uregistrerte eller lisensierte, kan ikke stille. Det er der vi skiller det. Så hvem som helst kan møte opp så lenge bilen er i teknisk god stand? Alle kan møte. Ja, Eivind, dette her tror jeg blir fantastisk bra. Jeg gleder meg skikkelig. Så det er bare for alle. Møte opp 6.6. Påmelding står på arrangementet på Facebook. Hvis det braker løs klokka 1. Så vi ses der.